Lys er dritt, og jeg er dritt. Hallo, og velkommen til min YouTube-kanal! Hvordan gjør disse beautykursene det kan jeg orker ikke? Det vi vet er at de i hvert fall ikke har sånn shit i bakgrunnen som det jeg har! La oss gjøre en effort, for faen. Sånn, og så har du liksom sånn... Er det innenfor nå? Man ser jo ikke den andre. Hvor har jeg satt den? Man ser jo ikke den der engang. Ja vel. Fint skal det være, ja. Ok, før vi turner helt av her. Som dere kan se i titelen, så skal jeg gjøre en ganske morsom uke. Jeg skal gjøre Throwback Week! Og jeg er selvfølgelig inspirert av Therese Lindgren, min favoritt-youtuber. For de som ikke vet det, så har jeg holdt på med YouTube i 4,5 år. Snart 5. Det blir 5 år i september, oktober eller annen gang. Og tro det eller ei, men en av mine aller første videoer var en sminkevideo, eller en Get Ready With Me, eller hva faen man kaller det. Det endte opp med at jeg lagde 3 av de videoene, og de er nå slettet. Det er litt trist, jeg skulle sagt det på privat. Nei, jeg var aldri en av de. Jeg prøvde å være en av de, og så fant jeg ut at nei, det går ikke. Shit, linse, det er ikke bra for en beautyguru. Men sånn helt seriøst, før folk tørner her, jeg skal ikke bli vær, jeg skal ikke bli noen sminke-youtube-guru-beauty. Men, man drev med sånne videoer som det her ganske ofte, og på min tid, neida. Men når jeg drev med YouTube for 5 år siden, så var det ingen beauty-gurus. Det var random YouTubers som bare lagde en sminkevideo, her og der. Selvfølgelig noen mer beauty-relatert enn andre. Så, denne uka her håper jeg blir kjempemorsom. Jeg kommer til å laste opp videoer fra mandag til søndag hele denne uka her, med old throwback YouTube-videos. Så jeg håper at dere tar det her godt imot. Jeg tenkte jeg skulle starte opp denne uka her med en klassisk sminkevideo. Fordi for det første så kommer jeg aldri til å lage en sminkevideo ever again. Men jeg får uansett stadig spørsmål om jeg kan lage disse videoene her. Og om jeg, ja, om jeg kan vise hvordan jeg sminker meg. Fordi tydeligvis så synes mange at jeg sminker meg bra. Og da, det synes jeg er veldig gøy. Så da tenker jeg at, men da tar jeg advantage av at jeg har en sånn her uke. Og så... filmer jeg en sminkevideo til dere, det blir bra, ja. Det som er greia, ja. Jeg har mine merkelige teknikker på sminke meg, og sånn er det bare. Det er kanskje en av grunnen til at jeg også egentlig ikke vil vise dere hvordan jeg sminker meg, fordi... Men sluttresultatet er det som teller, er det ikke det? Så har man litt lite igjen av en primer og så videre. Oi, der fikk vi presse. Å, men jeg kan ikke sånn der. Den her bruker jeg. Men jeg bruker fra Makeup Revolution og sånn her skjønnet. Ok, men hva gjør man i sånne sminkevideoer? Sier man hallo? Den gangen jeg lagde sminkevideoer, så lagde jeg en sånn Get Ready With Me, hvor jeg liksom satt og forklarte sånn, dette skjer i livet mitt, og bla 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 bla. Og så lagde jeg noen hvor jeg bare hadde musikk. Den har jeg på privat, kanskje. Men ok, begynner alltid med en primer, eller det jeg begynner først med, som jeg ikke har filmet, er en sånn skincare routine. Men det får dere ikke, i dag i hvert fall. Men det er bare noe sånn rens og krem og sånn. Fordi som dere vet så er jeg pizzatrinne. Kommer aldri vekk fra det. Eller jeg håper på det da, for jeg skal jo faktisk på en sånn laserbehandling i september. Så det blir spennende. Så det. Ok, ja. Så bruker jeg den her. Jeg må bare si at annonse, enkelt av disse produktene er tilsendt. Fra Junkyard. Jeg har fått sånn sommer-soleksem-ting, så jeg bare klør. Klær og klær! Ok, så bruker jeg sponge. Å herregud, det her er så utrolig teit. Ikke komfortabel med det her i det hele tatt. Og så bruker jeg en L'Oreal sånn her, i fargen sand. Fordi jeg er en grå mus. Så da er det bare å peise på. Peise, pei. Jeg håper ingen beauty-gurus til Christian, hvis du ser på det, gå vekk. Husj! Og grunnen til at jeg sminker meg er ingen grunn. Jeg har ingen planer i dag. Egentlig så bruker jeg også en annen foundation, sånn der... sånn dyr. Vet du hva jeg mener? Sånn glassflaske. Jeg husker ikke hva den heter. Den koster sånn 800 kroner. Men jeg lever på lavbudsjett for tiden, så da blir det drugstore! Men det går bra. Den foundationen her er faktisk en foundation som jeg har brukt kontinuerlig i mange år. Jeg er jævlig fornøyd med den. Og det er fordi at den er veldig sånn matt. Og jeg har siden ganske lenge slitt med skikkelig oljete hud. Så, hvordan går det med meg? Jeg har lyst til å takke dere for all feedbacken som jeg fikk på den der deppe-videoen min. Det synes jeg, det satte jeg veldig pris på. Synes det var skikkelig kult at så mange engasjerte seg. Og jeg tror jeg aldri har fått så mye mail etter en video ever. Og jeg bare kjente litt på det, fordi at før i tiden, de gode, glade glansdager, så sånn. Og så har vi på concealer.
Det er den her, IE00 Ivory. Hvordan er meg pale, motherfucker? In the face. Egentlig ikke resten. Hvorfor blir man hvit i ansiktet, men ikke resten? Ja, samme det. Hvor var jeg? Jo, til de gode, glade glansdager, så da lastet jeg opp en del triste videoer. Jeg filmet jo meg selv under et angstanfall, og altså, jeg har jo filmet meg og snakket mye om psykisk helse, da. Så det å åpne seg opp igjen for dere, og være helt ærlig og sårbar og naken og sånn, det føltes bra. Og jeg fikk akkurat samme feedback som dere pleier å få på sånne videoer. Og det er bare full on love. Og det synes jeg er so amazing. Og det er et tegn på at det fremdeles finnes masse fine mennesker ute i verden. Og jeg fikk også, som jeg også regnet med, masse meldinger om at folk er i samme situasjon. Mange mennesker som er i samme situasjon, og det forventer jeg egentlig å få. Og det gjør veldig, veldig vondt å se. En ting som jeg aldri gjør, det er å konturere nesa mi. For det første, gidder ikke det. For det andre, har aldri fått det til. Så da er det bare å hoppe og skvett og tjo og hei. Fire kvister, de deler seg. Er det bare jeg som sliter med sånn bart her sånn? Sånn at det blir litt mørkere, det er et problem. Egentlig så bruker jeg den Kicks her, setting powder. Men jeg blir så jævlig tørr. Og uansett hvor mye settingsplay jeg setter i trynet, så bare... Jeg har begynt opp, det er så jævlig varmt. Det bare renner av, og det, ja. Og hvis det, ja, hvis det kriser seg under øya eller her sånn, så gjør jeg bare så her, så gjør jeg bare sånn. Jeg skal ha øynskygg uansett, så ikke stress med det. Så jeg driter egentlig litt i den her, og så det jeg gjør da, at jeg konturerer, får dere vondt av meg når jeg ikke setter setting powder. Ja, men dere vil ha sminkevideo, og da får dere se. Det blir bra, ok? Ok, men det som er at den her har litt sånn overfladisk, så kan jeg bare gjøre sånn. Hopp, hopp, hopp. Det blir ikke klistret, jeg lover. Men nå har det jo klistret seg litt, faen. Men vi er så gammel, så jeg får så mye rynker. Neida. Neste produkt. Den her fra Makeup Revolution. Jeg er veldig glad i Makeup Revolution, har jeg funnet ut. Jeg har ganske mye fra det merket. Og så har jeg disse kostene her, fra Real Techniques. Oi, det er blush brush. Ja, jeg bruker ikke akkurat de kostene som skal brukes. Oi. Men det er fordi at jeg har prøvd den her, men jeg synes den er så jævlig hard, så bare blir det sånn. Så jeg orker ikke det. Så da bruker jeg... Jeg vet ikke hva slags type palett det her. Ultra Contour Palette. Da bruker jeg den der, og det er kun den der jeg bruker. Og jeg bruker ingen av de andre her. Så det er jo ganske mye waste. Det var irriterende med denne solflekken. Mer irriterende med den planta jeg prøvde å få til å se bra på akkurat, men det får bare være. Sånn. Og så gjør jeg sånn her. Fordi det jeg gjør er at jeg liker å være litt sånn brun. Så det jeg pleier å gjøre er å bare ta den på slutten, så tar jeg bare den her og gjør sånn. Ok, og så har jeg gått tomt for bronzer, men jeg bronzer uansett. Jeg må ha noe å drikke. Faen, jeg har ikke spist frokost i dag. Å herregud, hvor flekket det så ut i kamera. Så litt flekket ut her også. Move on to the next step. Blush! Jeg har begynt å like det, fordi det frisker opp. No shit. Da bruker jeg, ja, Makeup Revolution. Det er fordi jeg har kjøpt mye av det her på Junkyard. Det ser dere hvem jeg bruker, korall. Den er veldig glad, jeg er veldig glad i korall blush. Oi. Helvete! Skjønner dere hvorfor jeg ikke driver med sminke på YouTube? Men, faktisk, dere har sikkert hørt om beauty kult. Kult? Ja. I hvert fall så var jeg på fest med noen av de for noen uker siden, og Olivia, topp 10 fineste kvinnfolkene jeg har ever møtt. Men, hun ga meg kompliment. Hun sa det at jeg kan sminke meg. Og hun, det var et eller annet ord hun sa sånn, du er noe sånt. Man ser at du kan sminke. Og da ble jeg sånn, hun er jo sånn skikkelig beauty guru. Så det synes jeg var veldig gøy. Jeg håper ikke hun ser dette her heller. Det gjør hun sikkert ikke. Fordi da får man jo... Og det er sånn, oi, er det sånn fremgangsmåten din er? Ja, ok. Ja, så det gjør jeg. Jeg bruker samme som jeg konturerer med, som en base til øynene mine. Og så har vi fått en crease. Da er det bare... Og er det noe jeg liker best å sminke, så er det øynene. Det synes jeg er dritgøy å sitte og eksperimentere og alt sånt der. Det synes jeg er gøy. Oi. Ting går veldig, veldig mot meg for tiden. Som er litt dritt, egentlig. Og i tillegg til at alt går imot, så sliter jeg veldig med YouTube demonetization. Og det er veldig mange som lurer på hva det er, og hva som egentlig er problemet. Og for å være ærlig, altså, når jeg sier at en video er demonetized, så betyr det at man ikke kan tjene penger på videoen. Og jeg sier ikke at jeg er en griskjævel som bare vil ha masse penger. Det som er problemet her, er at jeg jobber hardt med å lage videoer,
på dager som kanskje ikke er så veldig gøy. Og når man bruker så mye tid og energi på en ting og ikke får betalt for det, så er det jævlig vondt. I tillegg til det så har ikke jeg, eller jeg skal signe med et nettverk. Jeg skal signe med United Sverige, noe jeg synes er dritstas. Jeg synes det er kjempegøy at de vil ha meg. Men når man ikke er i et... Altså, etter jeg sa opp Nordic Screens, så har jeg fått to jobber der, og det er ikke så enkelt å leve på. Sånn at inntekten min bare skrumpes, og så i tillegg at alle videoene mine blir demonetized, pluss at jeg ikke får vite hva det er. Alle videoene mine blir monetized igjen, altså at jeg kan begynne å tjene penger på det igjen, men det tar som regel 2-3 dager før de godtar eller godkjenner videoen din. Og det har ikke jeg tid til, fordi da har jeg fått alle de visningene. De mesteparten av visningene kommer jo de første dagene. Sånn at da tjener jeg ikke så veldig mye. Og det er veldig dritt. Men jeg håper at det kom, at den perioden her snart er over, og at ting løser seg. Fordi jeg har vært i den perioden her før. Jeg husker ikke hvor lenge det varte, men jeg har snakket med flere av mine co-workers. Altså flere youtubere som sliter med det samme, så det er ikke bare jeg. Så tar jeg mitt kjempegamle palett som jeg kjøpte på Cubus for sånn 5 år siden, eller noe. Jeg vet at man ikke skal bruke så gammel sminke, men ja, det er nudes fra Maybelline, ja. Og da bruker jeg gull. Jeg er veldig glad i gull. Og synes gull er fint fordi jeg har grønne øyne og rødt hår. Dette er ikke everyday makeup. Da dropper jeg øyenskygge. Kanskje jeg har litt sånn brunt på det. Litt brunt. Litt bare natural greie. Men det er heller ikke party makeup, fordi da har jeg mye sminke. Så det, jeg vet ikke hva det her er egentlig. Og så til slutt så tar jeg den her. Åja, kosten er fra Body Shop. Og så en kølesvarte. Bare så forsiktig sånn. Og så har jeg det i hjørnet. Så ting er litt sånn halvveis akkurat nå. Men jeg håper at ting løser seg etter hvert. Etter forrige video så er det ganske mange som har bedt meg om å ta en pause. Ta en ferie. Men jeg kan ikke gjøre det. Jeg får ikke sykemelding, holdt jeg på å si. Og jeg kan ikke bare ta meg ferie når jeg føler for det. Men det som er jo det at når jeg først setter meg... Faen, jeg har gjort det. Men det som er at når jeg først setter meg ned og lager en video, så er det som en terapi for meg. Jeg synes det er så gøy. Men det som er hovedproblemet, eller det som er vanskeligst, det er at jeg vet ikke hvor jeg skal starte, og jeg vet ikke hva slags video jeg skal lage, og jeg klarer liksom ikke å come up there. Stå på senga og alt det greiene, det er det som har vært problemet. Ok, nok suttring. Nå er det over til Bryna, og for å være ærlig, så har jeg alltid brukt Anastasia Beverly Hills. Jeg er veldig glad i den pomaden der. Men, da jeg var på Stavern for ikke så mange uker siden, så hadde jeg glemt den. Men, jeg hadde med meg kosten min, og jeg hadde med meg det palettet her, og det her. Så det jeg gjorde, det var at jeg, ok, men da prøver vi en litt mer natural look. Og så tok jeg, enkelt og greit, øyenskygge på bryna mine. Det ble faktisk ganske bra. Det tar litt tid, fordi det setter seg ikke alltid, men da tar jeg bare og dypper det bittelitt i pomaden. Og så bare... Ja, akkurat nå ser jeg som en jævla panda, men det får bare være. Altså, det lyset her er så dårlig, jeg skjønner ikke. Fordi som ganske mange vet, så er ikke jeg, altså, jeg er ikke så glad i å sminke meg naturlig. Jeg elsker jo å se ekstra ut. Men akkurat det brynsgreiene har jeg, ja, jeg bare vet ikke, jeg føler at det er så mye bedre ut. Men hvordan går det med dere da? Går det bra? Altså, hva snakker man om egentlig? Altså, jeg burde egentlig komme meg til en sånn brynslege, holdt jeg på å si. Og få forma det her litt bedre. Altså, det er så varmt, det bare renner svettet ned på ryggen min, altså. Og så går jeg inn, Mary Luminizer fra The Bone. Veldig glad i den her. Bruker den oppover kinnbeina, og sånn her, og så har vi mellom her sånn. Veldig glad i å skinne. Og denne er alltid den jeg bruker når jeg skal på fylla også. Som øyenskygge, da bare sprayer jeg en gjær med sånn her. Setting spray heter det. Egentlig så er jeg ikke så glad i å ha mascara under øynene, men why the hell not, liksom. Og så tar vi en liten Q-tips. Veldig glad i det da. Altså når jeg går nærme meg selv nå, i speilet her, så har jeg så jævlig mye hår i trynet. Kan dere se det? Ser dere, det stikker ut. Ok, men sånn helt seriøst dere, det var egentlig det. Det er ikke så mye mer så som så. Nå har ikke jeg tatt mine beste looks her. Det var en periode hvor jeg brukte jævlig mye rød øyenskygge til det røde håret, og det var ganske kult. Men jeg håper at dere likte videoen, og jeg lover at dere aldri trenger å se meg i denne posisjonen igjen. Men jeg synes
jeg synes det var litt gøy var det. Men jeg har planlagt mye gøy for denne uka her, og jeg gleder meg til dere får se og bli en del av det. Klokka er 2, og jeg må spise frokost. Derfor for YouTube, sånn funker det. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så må dere huske å se videoene mine ut denne uka her. Jeg lover, jeg håper det blir bra i hvert fall. Jeg kommer ikke til å gå all in og gjøre ting akkurat som det jeg gjorde. Jeg kommer mer til å gjøre litt sånn halvveis narr, fordi sånn er jeg bare, og jeg blir bare så klein av å lage sånne her videoer. Men nå fikk dere i hvert fall en liten sånn svinke ned i seg. Men jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi igjen i morgen, dere. Love you.